Jeg heter Anne Berit Nomstad og leder for Hamar-tiltaket. Fører dere meg bak deg? Går det bra? Ja. Stillingen en prosjektstilling som går på å binde sammen fire tiltak i en helhetlig og sammenhengende modell på Hamar. Kirkens sosialtjeneste har 20 oppfølgingstiltak rundt omkring i hele Norge. Vi har som visjon, det finnes alltid muligheter, og har grunnverdier som respekt, kompetanse, dristighet og håp, som de jobber ut ifra. Hamar-tiltaket har som hovedmål å gi brukere med rusproblematikk et helhetlig og godt tilbud som preget av samarbeid, brukermedvirkning, kjærlighet og faglighet. Hamar-tiltaket, de skal vise hva vi kan få til når offentlige myndigheter, ideelle organisasjoner og frivillige sammen arbeider for felles utfordringer. Og det hele begynte egentlig for 10 år siden, når Bormsenteret startet sitt arbeid med oppfølging av fanger fra fengselet. Det de så, det var at den gruppa som satt inne og sona, de hadde også rusproblematikk, og de jobba da med å etablere et værested for de som har lagt rusen bak seg og hadde tatt et bevisst valg i forhold til det. Det som var utfordringen for Barm når de begynte, det var at det var andre enn den målgruppa som de trodde var der, som også var der. Altså det var mange brukere som trengte et værested, som var rusa. Det kom brukere dit som ikke hadde noe arbeid, som ikke hadde noe å fylle hverdagen med. Det kom brukere som ikke hadde noe boligtiltak. Det var store utfordringer, så Barmsenteret, slik som det i dag, med den riktige målgruppa, det har tatt 10 år. Og det skyldes at de tok initiativet til å være med og starte opp også et lavterskeltiltak for 3 år siden, som da het Villa Hasselbakken, og som nå flyttet inn i en bygård i Hamar og etter værestedet Arbeideren. Værestedet Arbeideren, eller da tidligere Villa Hasselbakken, ble etablert for prosjektmidler også fra Sosial- og helsedirektoratet, og skulle da være et værested hvor du kunne komme som aktiv rusmisbruker og få kjærlighet og mat, få vaske klær og få en god samtale, få stelt av sår, levere brukerutstyr, få nytt brukerutstyr. De i bygården i Hamar nå, og Barmsenteret var også med og startet Hamar tjenestesentral, og omtrent samtidig, for en 3-4 år siden. Så det ikke gamle tiltakene, noen av de andre tiltakene som ble etablert. Det gikk veldig fort i utviklingen på Hamar på den tida, og de kastet seg rundt og sette i gang med å etablere også et tiltak som skulle sysselsette aktive rusmisbrukere. Det var uklart på det tidspunktet de etablerte den gruppa, hvem målgruppa skulle være. Men det i dag, utifra også kommunen sitt rusteam, en arbeidstreningsgruppe som skal sysselsette aktive rusmisbrukere som ikke faller inn under NAV sitt ordinære sysselsettingstiltak. De har jo andre arbeidstreningsgrupper i kommunen, men det langt ifra den målgruppa som vi har, og til dem de faller ikke inn under på det nederste trinnet der engang, for der må du være rusfri. Hamar tjenestesentral fikk mye gratis akkurat for et år siden, fordi at da måtte Ville Hasselbakken ut ifra der de var, fordi at leieforholdet var for dårlig og kontrakten gikk ut, og vi var ikke interessert i å fornye den. Så vi lette etter en bygård, kjøpte Arbeideren, en gammel bygård på ca. 1000 kvadratmeter, spredt på 3 etasjer midt i Hamar. Da begynte det å eksplodere med arbeidsoppgaver, og den brukergruppa som da var på værestedet sier, ja, men dette her det har jeg lyst til å være med på, og når de så at en var med, så ble det med flere. Så det var veldig artig, og det var mange som fikk vist hva de egentlig kunne da. Og i opppussingsperioden så skjedde det noe med alle, fordi at den ressursen som hver enkelt den kom mye mer fram. Og de opplevde at
det å få lov til å være med på noe som var så betydningsfullt som skulle være til dem selv, ja, det var helt spesielt å få lov til å være med på det. Jeg skal komme litt tilbake til det senere. Det noen sier noe om det. Omtrent på samme tida så etablerte vi boligtiltak i Folkestadgata, som skulle være et boligtiltak for en del personer da som ønsket å legge rusen bak seg. Det skulle være et rusfritt hus, men det klart at dette der, det var vanskelig til å begynne med det, for det var jo andre som sto i kø uten bolig, for boligproblematikken på Hamar, den kanskje lik som ellers i landet. Det en liten mengde boliger som tilpasset de brukere vi har, så det var mange som gikk på en smell der, og alternativet gata. Det 1,6 millioner som Hamar kommune bruker i dag på midlertidige boliger, og noe av det så dårlig at du ville ikke hatt bikkja di der i det hele tatt. Det helt uverdige forhold som har blitt tilbudt. Helhetstanken imellom tiltaka, den jo at vi klarer ved de fire tiltaka her å hjelpe brukere der de er. Vi sørger for at de får ulike tilbud. Jeg opplever at den kommunikasjon og det samarbeidet som vi har imellom tiltaka er en utfordring å få sydde sammen, men også i forhold til andre samarbeidspersoner og instanser som i våres arbeid med og gir oss en helhet i vårt arbeid. Vi har en faglig referansegruppe som knyttet til Hamar-tiltakene. Og vi har også et godt samarbeid med alle de som jobber i forhold til rus i Hamar. I modellen så samarbeider vi med alt fra Rio til frivillige, kirken, frikirken, Hamar kommune, NAV, de andre kommunene rundt Hamar som Stange og Ringsaker, Hamar fengsel og friomsorgen, fylkestannlegen og Sanderud, LAR og Østnorsk kompetansesenter, politiet, DPS. Mange av disse også meg, den gruppa som knyttet til den faglige referansegruppa vår. Skal vi klare å føre mennesker videre tett i samarbeid, så må vi gjøre det med brukeren selv. Og det klart at det det viktigste. Det å være subjekt i sitt eget liv og vete også, som best for meg. Kjærlighet og godhet må ligge i botten i alle våre tiltak. En bruker sier det sånn til dem som jobbet på Ville Hasselbakken før påsketider. Til alle arbeiderne på villaen, ønsker dere en riktig god påske, og vi får håpe at været holder seg. Takker alle for den jobben dere gjør, og den gode maten dere serverer. Hadde det ikke vært for det, så hadde vi brukere sett ut som noen streker. Det så godt å kunne samtale, og at dere lytter med et oppriktig øre. Det til stor hjelp, og man føler seg verdifull og likt. Dette gjør at hverdagen blir lettere å leve, og kan være med å tenne et håp om en bedre fremtid. Måtte vår himmelske far velsigne dere og deres familie rikelig. Håper dere kan fortsette å arbeide i samme ånd, da dere flytter inn i nye lokaler. Det kjempefint at det nye stedet kan tilby noen flere tjenester. Jeg tenker da spesielt på tannpleieren. Mange av brukerne trenger hjelp til å få behandle tennene. Det å kunne smile med alle tennene i behold gjør noe med selvtilliten, og et smil også en stor psykologisk effekt. Takker alle for hva dere spesielt har gjort for meg. Det å kunne låne telefonen, samtale, spise seg mett, få noen gode råd og veiledning har vært en stor hjelp. Er glad i dere alle, og det arbeidet dere utfører betyr så mye at det faktisk ikke kan måles i hverken penger eller gull. I etablering av arbeideren, som den bygården som gir oss muligheten til et hus med mange muligheter, så har vi da værestedet i første etasje hvor aktive rusmisbrukere kan komme. Vi har Hamar tjenestesentral, hvor de kan komme og jobbe 4 timer om dagen til 50 kroner.
Og så 200 kroner får de der for å jobbe. Rio er nøkkelpersonen og også bidrar til at vi er på riktig vei. I etableringen av arbeideren så var det noe oppstyr rundt at Rio skulle etablere seg i et hus som har lavterskelbrukere. Men Rio sier at de er der for alle og skal være synlig. Etablering av arbeideren har ikke gått støyfritt for seg, og det er fortsatt noen som mener mye om huset. Jeg skal si litt om det etterpå, helt til slutt. Tannpleier og tannlege har jo etablert der en tannklinikk, slik at de får muligheten til å stelle tenner. Det er en tannpleier som er nede i 20% stilling på værestedet, og en tannlegestilling som er utlyst nå. Og det er klart at der er også utfordringen. Du må ønske å jobbe med den brukergruppa her, eller så er det ingen vits. Kriminalomsorgen i en prosjektstilling, oppfølging av bolig etter soning. De har også etablert seg i arbeideren i kontorfellesskapet med oss. Sykepleier i 80% stilling er nede på værestedet i forhold til det med sårbehandling, vaksine, stell og pleie ellers. Vi har returordning og vi deler ut brukerutstyr. Det smittevernsprosjektet som er, det er klart at vi er nå de eneste i Hamar som har returordning. Og brukere er flinke til å levere tilbake. Vi har mellom 80-90% av pøkker som vi får inn av det vi deler ut. Veldig bra. Slutter du å rose meg for det, så det er det som betyr mest. Det er rosen. Du er flink. Vi er best på det. Sant? Det betyr kjempemye å få ros for å levere det inn av. Vi har massasje. Noen som driver med NAD og akupunktur. Og så et velværerom, der er også diskusjonen vært, mange mener, og nei, skal de ha det så godt å tekke, sant? Akuttovernattingsleiligheter i 3. etasje, det er bare en dråpe i havet, det er 2 leiligheter, men det bidrar i hvert fall til at de 20, mellom 20 og 30 bostedsløse i Hamar har muligheten i en 14 års tid til å bli varme i hvert fall, og ha tak over huet. Kommunen sitt rusteam, som består av 10 personer, de har også brukt arbeideren til kursvirksomhet for rusmisbrukere og har etablert aktivitetsgrupper der. Vi har matutdeling som vi starter nå neste mandag, 2 dager i uka. Værestedet får mat fra 2 Kiwi-butikker. En Kiwi-butikk i Hamar kaster mat for 500 000 i året. Det er jo et fjell med mat når han Kiwi-sjefen har 82 Kiwi-butikker. En kan jo bare forestille seg mye det er. Så for å begynne i det små, så er det 10-12 frivillige som er på lister nå som ønsker å være med. Og den måten har ikke gått ut på dato. Dette er råd, bør mye skriver i rom i avis at de mener at det er søppelmat og grismat og alt sånt, og annengangsmat til annengangsbrukere. Det er bare tull. Mattilsynet er med og sier ikke gjør bare det de kan lov til, for det er jo en 2-dagers garanti. Den har ikke gått ut. Det er flott mat. Roastbeef, kyllingfilet, det er utrolig fint og koselig å kunne dele det ut. Vi gjør det litt i det små nå, men skal etablere en gratis butikk nå på arbeiderne i forhold til akkurat det. Vi leier ut huset til et prosjekt som heter Medisin mot piller, altså tiltak for pilleavhengige, og pårørendeforeningen til rusmisbrukere. Bruker oss egne tanker om huset. Når vi startet opppussingen og vi skulle ha åpning, så spurte jeg dem, hva er det dette huset her, og hva tenker dere om huset? Og noen sa følgende: jeg føler at det har gitt meg et nytt håp om fremtid, omsorg og kjærlighet. Jeg føler det har gitt meg en ny vending i livet, fordi jeg ble møtt med forståelse, respekt og verdighet, og fikk vist frem mine ferdigheter og er nå i arbeid. Jeg føler meg trygg på folka som jobber her, og at jeg blir sett og forstått. Jeg føler at det å ha vært med på oppussingen her har gjort at jeg har fått vist hva jeg kan. Det har gitt meg gode rammer i hverdagen. Det å stå opp om morgenen og ha noe fast å gå til hver dag. Måten jeg blir mottatt på gjør noe med meg. Jeg blir motivert for å gjøre noe med livet mitt. Det å ha vært med på å pusse opp noe som er for meg selv, gjør at jeg får mer inspirasjon til å komme videre. Dette har vi klart selv.
De sier mye, og det betyr mye, og har vært med på å pusse det opp. Og jeg tror også at det gjorde noe med oss, fordi at vi så at den kompetansen som hver enkelt bruker hadde, var enorm. De kan så utrolig mye. Vilde, Tann, Frode, vår visjon, det finnes alltid muligheter. Dette bildet valgt til å presentere vår visjon, fordi vi ser at mange av våre brukere kommer inn i våre tiltak med en følelse av å være mislykket. De har dårlig selvfølelse, har opplevd mye vondt, ofte føler seg trist og lei. Bildet vårt sier noe om en endring vi håper å være med å skape, selv om det bare for en liten stund, eller vi med på medvandringen som kan ta flere år. Vi håper at de som går ut gjennom våre tiltak, har litt mer følelse av verdighet og stolthet, blitt litt mer glad i seg selv og tenker, kanskje jeg ikke så aller verst likevel. Men Frode på bildet sier det så sterkt, jeg hadde ikke overlevd uten dere, dere gjør det verdt å leve, og derfor står jeg her i dag. Det veldig mange spørsmål som vi har knyttet til arbeidet videre. Og det mange utfordringer. Det å holde det hele i sammen. Det å samarbeide slik at modellen skal fungere i praksis. Det å samarbeide med andre, så ikke alt dette her rakner. Det med informasjon og kommunikasjon som så grunnleggende i alt vi gjør, blir så viktig. Ha gode rutiner for samarbeid. Det klart at verdige boforhold påvirker alle våre tiltak, fordi at mange av dem som på værestedet, de har ikke noen plass å bo. Det ugreit, nå går vi den verste tiden i møte, det blir kaldere og mer kjett for mange. Det vanskelig å få til, men vi inne i en god dialog med kommunen, også politikere, forhold til å jobbe med det med tilpasset bolig for hver enkelt. Men det en kjempestor utfordring. Økonomien kunne jeg sagt mye om. Det den som skal styre det vi driver med? I dag så har vi et godt og nært og forpliktende samarbeid med Hamar kommune. Vi har en driftsavtale med kommunen. De får mye att for penger, fordi at vi i våre tiltak har mange frivillige også. Det 15-20 frivillige som bare på værestedet, og 5-6 frivillige på Barm. Og det å ha frivillige som en ressurs, det kan det ikke måles i andre ansatte. Det kan ikke, du kan ikke bytte det ut, for du får noe annet. Det noe med det å være god nok i det medmenneske du i kraft av det du gratis for noen andre. De sier det brukere at du her for meg helt gratis. Det helt utrolig. Og så de satte så ord på det i forhold til det at det betyr så mye at akkurat de der. Vi viktige, vi også som lønnet for å være der, men det noe annet, vi får noe annet som betyr så mye for mange av dem. Og jeg tror at skal vi utvikle det videre, så det klart at det noe av det som vi må ha et bevisst forhold til. Skal vi utvikle forhold til fastansatte, skal vi ha flere frivillige, hvordan skal vi tenke? Men den forankringen, det bare Barmsenteret som forankret økonomisk på statsbudsjettet. Eller så bruker jeg mye tid på søknader til forskjellige stiftelser, til sosial- og helsedirektoratet, til helse og rehab. Det mye pengeprat blir for å sikre tiltaket økonomisk. I vårt arbeid så har vi også mange ulike holdninger som går at spesielt i etableringen av arbeideren som kom dette tydelig fram.
mye avisskriverier knyttet til etableringen av arbeideren. Spørsmål som vi kan stille internt opp til oss selv i forhold til hvor går våre grenser, ble plutselig synliggjort. Hva tror vi på? Sier vi puter opp under armene på brukere? Kan vi få det, og får de det for behagelig åt oss? Hvor går grensen for å ha det behagelig, og hvorfor går de nettopp der? Hadde vi hatt ubegrensende midler, hva ville vi gjort da, og hvorfor ville vi gjort det? Hvor går grensen? Nytter det vi driver med? Virker det? Vi tror jo at det virker og at det nytter. Mange mener at vi er med på å opprettholde rusproblematikk i Hamar ved å etablere lavterskeltiltak, gode lavterskeltiltak. Så er det for behagelig. Vi mener jo at det ikke er det. Vi tror ikke at de kan få for mye mat, for mye kjærlighet, for mye omsorg. Vi tror ikke at vi trekker til oss brukere til Hamar, at de begynner å ruse seg fordi at det er et godt tilbud i Hamar, slik som det er. Det er mange som mener mye om lavterskeltiltak i etableringen av det. Men vi ser at i den helhetlige modellen som vi er, så er vi helt avhengig av å ha de fire tiltakene. For at barn skal være det det er i dag, der de skal ha tatt et visst standpunkt i forhold til å være rusfri, så må du ha et værested der du har muligheten til å komme og ruse. Du må fylle dagen med noe for for at det ikke skal bli så træsomt, og for at mange ønsker det å bruke seg selv. Det å bo, altså, jeg sier det så sterkt at ja, det var da, når jeg fikk en bolig, da begynte det, da roet jeg meg, da kunne jeg på en måte, da kunne jeg begynne å ordne livet mitt. Det med bolig er kjernen til så mye. Vi ser det i Folkestadgata, at de som bor der, de sliter med mye i forhold til det å bo og det å ordne livet sitt. Men de kan roe seg mye mer for at de har en plass å bo. Jeg skal til slutt ta en presentasjon på PowerPoint som sier noen ting om helheten. Your shoulders.
More than I